spaghetti. You are in elendig elske, Espen er ok. Espen går på Dagsen. You are fire klesbutikker. Gå! Dit det lukter mest. Gå! Dit det lukter mest. Valgets kvaler plager henne. Hvor skal veien gå? Hun har en tommelfingerregel som hun alltid stoler på. Gå! Dit det lukter best. Gå! Dit det lukter best. Lisa tror nok det er jo som det vil bli. Hun kan alltid tulle med Espen på syv. Tom maler bilder, han er bra. Men dette her er Norge, USA. Nå har han fått et tilbud som han lurer på å ta. Det gir masse spenn, men det er ikke akkurat kunst som de vil ha. Gå! Dit det lukter mest. Gå! Dit det lukter mest. Valgets kvaler plager ham. Hvor skal veien gå? Han har en tommelfingerregel som han alltid stoler på. Gå! Dit det lukter mest. Gå! Dit det lukter mest. De vil at han skal utforme innpakningen til posesupper. Og kona til sjefen har lange øyne og fine putter. Amerika.